Ja, det er præcis. Nå jo, han til højre til rigtigt. Vi vil lige have plejet. Vi var. Vi er lige Han ble tatt bakfra. Han var ikke inne der. Det er bra at Herman ikke... Det er bra at det ikke er Herman som må ta kastet. Gutta! Pass på den lange! Kom igjen!
Vi dominerer nå, ass. Presse! Jeg vil ikke filme. For jeg klarer ikke å se dritt på denne lille skjermen her. Gutta, vi dominerer! Vi må bare fortsette! Nå kommer vi ned.
Hey, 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 Alf, kom deg ut! Kjører. Hvorfor var han nær den? Hva var formålet med det? Nei! Nei, kom vekk! Nei, kom vekk! Ja! Kom igjen! Ja, ja!
Jeg er Sunne Herman, neste ball. Vi klarer den. Før den spretter! Du får! Bra, Alf! Nei! Å, for keeperen, det ser bra ut. Det var ikke noe bra skudde. Men det ser bra ut for keeperen. Erik, ja. Passe foran seg, det var det jeg tenkte da. Deilig gutta! Vi får det frustrerte gutta! Det er bra! Det der var helt sjukt spill. Bra prat, gutta! Der er vi, Alf! Alf, deilig jobb! Gutta, vi skal ikke bare omgruppe, vi skal jobbe hjemme også! Kom igjen!
Det burde ikke være sånn. Man burde få fordel. Vi har den. Vi har faktisk en god dommer her. Han ikke trash, sånn som de vi har i Norge. Vet du hvor lenge er det en av første omgang? Ok. Boys. If you're gonna run, don't run on camera, okay? Mare? Kult. Prat, Jasper! Det er det, der er både tre i det siden.